Leksjon 1. Å holde seg aktiv. Hei, hvordan har du holdt deg aktiv i det siste? Hei. Siden de fleste fasilitetene er stengt, har jeg utforsket utendørsaktiviteter. Det er en flott idé. Hva har du gjort ute? Jeg har begynt å jogge i parken. Det er forfriskende. Jogging er utmerket for kardiovaskulær helse. Hvordan opplever du det? Jeg liker det, men jeg må jobbe med utholdenheten min. Det tar tid. Har du satt deg noen mål? Ja, jeg har som mål å løpe 5 kilometer innen slutten av måneden. Det er et ambisiøst mål. Jeg tror du kan oppnå det. Takk. Jeg trener også litt hjemme. Hjemmetrening kan være veldig effektiv. Hvilke øvelser foretrekker du? Jeg liker yoga og kroppsvektøvelser. Yoga er flott for fleksibilitet og avslappning. Ja, det hjelper meg å slappe av etter en lang dag. Har du prøvd noen nettkurs for variasjon? Det har jeg. Det finnes mange gratis kurs tilgjengelig. Det er praktisk. Jeg burde bli med deg på en økt. Det hadde vært gøy. Vi kan motivere hverandre. Absolutt. Å trene med en venn gjør det morsommere. La oss planlegge en treningsplan sammen. Jeg gleder meg. Det blir en fin måte å holde seg aktiv på. Leksjon 2. Ferieplanlegging. Flott. Bør vi bestille rommene våre på forhånd? Definitivt. Det kan bli folksomt i helgene. Det er sant. Mange reiser i ferien. Jeg vil ikke risikere å ikke finne et sted å bo. Nettopp. Det er alltid bedre å være forberedt. Har du sjekket noen hoteller på nett? Ja, jeg fant noen som ser lovende ut. Hva tilbyr de? Noen har flotte fasiliteter, som bassenger og gratis frokost. En god frokost er viktig for en god start. Jeg er enig. I tillegg sparer oss tid om morgenen. Har du tenkt på plasseringen? Ja, det er viktig å være i nærheten av attraksjoner. Det vil gjøre utforskningen mye enklere. Bør vi bestemme oss for et budsjett for oppholdet vårt? Ja, det er en klok idé. Vi kan finne alternativer innenfor vårt utvalg. Jeg sender deg lenkene til hotellene jeg fant. Perfekt. Vi kan sammenligne og ta et valg. Når vi har bestilt, kan vi fokusere på å planlegge aktivitetene våre. Jeg gleder meg. Denne turen blir så gøy. Absolutt. La oss få ferdig detaljene snart. Leksjon 3. Gruvedriftens verden. Visste du at det finnes mange miner som lurer et sted i verden? Seriøst? Det høres spennende ut. Hvor mange er det?
Over en tredjedel av dem finnes i Afrika. Det er forbløffende. Hvilke typer mineraler utvinnes der? Afrika er rikt på gull, diamanter og edle metaller. Disse ressursene er verdifulle. Hvordan påvirker de økonomien? De spiller en betydelig rolle i mange afrikanske lands økonomier. Jeg kan tenke meg det. Men er det noen utfordringer? Ja, det er problemer som miljøskader og arbeidstakerrettigheter. Det er bekymringsfullt. Hvordan kan vi sikre ansvarlig gruvedrift? Bedrifter må følge strenge regler og etiske praksiser. Jeg er enig. Bærekraft bør være en prioritet for alle bransjer. Har du hørt om noen vellykkede initiativer på dette området? Ja, noen organisasjoner fremmer rettferdig handelspraksis. Det er oppmuntrende. Bevissthet kan føre til positiv endring. Absolutt. Utdanning er nøkkelen for både arbeidstagere og forbrukere. Vi kan alle bidra ved å støtte etiske merkevarer. Ja. Hvert kjøp kan utgjøre en forskjell. La oss fortsette å lære om disse viktige problemstillingene. Jeg gleder meg til å utforske mer om globale ressurser. Sammen kan vi øke bevisstheten og inspirere andre. Leksjon 4. Kulinariske eventyr. Jeg tror jeg bestiller sjømatfatet. Det høres deilig ut. Hva inneholder det? Den har reker, blåskjell og blekksprut. Jeg elsker blekksprut. Den er alltid så mør. Ja. Jeg gleder meg til å prøve dem. Jeg skal prøve den tradisjonelle retten fra regionen. Hva heter den retten? Den kalles paella. Den lages med ris og sjømat. Det høres fantastisk ut. Har du smakt det før? Ja, men hver restaurant har sin unike vri. Jeg liker hvordan forskjellige steder gir klassiske retter sin egen stil. Nettopp. Mat er en flott måte å oppleve kultur på. Husker du sist vi prøvde noe nytt? Ja. Det var den thailandske restauranten med de krydrede nudlene. De nudlene var fantastiske. Jeg kan fortsatt føle krydderet. Smaksløkene mine var på et eventyr den kvelden. Mat kan være en så morsom opplevelse å dele. Absolutt. Jeg elsker å oppdage nye smaker med venner. Jeg er spent på å se hvordan sjømatfatet er i sammenligning. Og jeg gleder meg til paellaen min. La oss nyte hver bit og nyte måltidet vårt. Leksjon 5. Hagearbeidets viktigste ting. Jeg gleder meg til å starte hageprosjektet vårt. Jeg også. Hvilke alternativer må vi vurdere? For det første, trenger jeg noe spesialverktøy for dette? Ikke egentlig. Grunnleggende verktøy er vanligvis tilstrekkelig.
Hvilke grunnleggende verktøy anbefaler du at vi får? En spade og en rive er essensielle for enhver hage. God idé. Hva med en hakke? Ja, en hakke er flott for å forberede jorden. Jeg skal lage en liste. Bør vi også skaffe oss hansker? Absolutt. Det er veldig viktig å beskytte hendene våre. Jeg vil ikke ende opp med skitne negler. Nettopp. Hva med vannkanner? En vannkanne er nødvendig for å holde plantene våre hydrert. Og trenger vi noen frø eller planten nå? Ja. Vi bør velge hva vi vil dyrke. Jeg er begeistret for urter. Fersk basilikum hadde vært nydelig. Det høres perfekt ut. Jeg elsker å lage mat med friske urter. Bør vi også vurdere kompost til hagen vår? Ja. Kompost vil berike jorden og hjelpe plantene til å trives. Jeg føler at vi holder på å bli skikkelige hageeiere. Ja, ja. La oss samle alt utstyret og sette i gang. Leksjon 6. Å finne felles grunnlag. Ja, det er jeg. Det er flott å møte noen i samme båt. Jeg er helt enig. Det føles betryggende å være i kontakt med andre. Har du vært på et av disse møtene før? Dette er min første gang. Jeg var litt nervøs i starten. Det var jeg også. Men alle her er så vennlige. Ja, det gjør deling enklere. Hva brakte deg hit? Jeg ønsket å finne støtte i en utfordrende tid. Det er forståelig. Det kan være vanskelig å navigere alene. Absolutt. Å dele erfaringer kan lette byrden. Har du lært noe nyttig så langt? Ja. Jeg har lært meg noen gode mestringsstrategier. Det er fantastisk. Jeg håper å lære litt også. Jeg tror alle har verdifull innsikt å dele. Jeg er enig. Hver historie er unik og viktig. Hva håper du å få ut av å delta på disse møtene? Jeg håper å finne oppmuntring og ressurser. Det er et flott mål. Å bygge forbindelser er viktig. Ja, det å ha et støtteapparat kan utgjøre en stor forskjell. La oss få mest mulig ut av denne muligheten sammen. Absolutt. Jeg gleder meg til diskusjonene våre. Sammen kan vi inspirere hverandre til å fortsette fremover. Leksjon 7. Prosjektledelse. For å få fortgang i den oppgaven tror jeg vi kan sette av mer ressurser. Det er en god idé. Hvilke ressurser har du i tankene? Vi kan tildele flere teammedlemmer til prosjektet. Ja, flere hender kan absolutt gjøre arbeidet lettere. Jeg foreslår også å øke budsjettet vårt for nødvendige verktøy. Investering i verktøy kan forbedre effektiviteten betraktelig.
Nettopp. Vi ønsker å overholde tidsfristene våre uten å gå på kompromiss med kvaliteten. Har vi diskutert tidslinjen med teamet? Ikke ennå. Vi burde arrangere et møte snart. Jeg skal forberede en presentasjon for å skissere planen vår. Det høres utmerket ut. Tidlig kommunikasjon er viktig. Bør vi også sette konkrete mål for hvert teammedlem? Ja. Det vil hjelpe alle å holde fokus og være ansvarlige. Flott. Jeg skal lage en liste over ansvarsområder. Perfekt. Sammen kan vi effektivisere prosessen. Jeg setter pris på din proaktive tilnærming til dette prosjektet. Takk. Samarbeid er nøkkelen til vår suksess. La oss sørge for at alle føler seg støttet i denne travle tiden. Jeg er enig. En positiv lagatmosfære kan øke moralen. Jeg gleder meg til å se hvor mye vi kan få til sammen. Jeg også. La oss sette i gang med denne planen med en gang. Leksjon 8. Sikre åpenhet. Absolutt. Den bør være lett tilgjengelig for inspeksjon om nødvendig. Jeg er enig. Åpenhet er avgjørende for at prosjektet vårt skal lykkes. Hvordan foreslår du at vi organiserer dokumentene? Jeg tror digitale mapper ville fungere bra for enkel tilgang. Det er en smart idé. Vi kan kategorisere etter dato og type. Ja, og vi bør også bruke tydelige filnavn for bedre navigering. Hva med sikkerhetskopier? Vi må sørge for at ingenting går tapt. Jeg vil beholde en kopi i skyen for sikkerhets skyld. Det høres perfekt ut. Vi burde også ha en fysisk sikkerhetskopi. Ja, et sikkert skap på kontoret ville være ideelt. Bør vi sette en regelmessig gjennomgangsplan for disse filene? Definitivt. Månedlige vurderinger kan holde alt oppdatert. Jeg liker den planen. Den vil hjelpe oss å holde oss på rett spor. I tillegg lar det oss håndtere eventuelle problemer raskt. Nettopp. Kommunikasjon er nøkkelen under denne prosessen. Jeg setter pris på fokuset ditt på organisering. Det gjør samarbeid enklere. Takk. Sammen kan vi skape et sterkt fundament. Jeg gleder meg til å se hvor knirkefritt dette prosjektet går. Jeg også. La oss sørge for at alt er på plass fra starten av. Leksjon 9. Oppdage de store sjøene. Visste du at denne elven renner nordover til Lake Ontario? Seriøst? Det er interessant. Hvor langt er det? Det er omtrent 100 kilometer herfra. Det er ganske langt. Hva gjør Lake Ontario spesiell? Det er den minste av de store innsjøene i overflateareal. Det visste jeg ikke. Hva er størst da? Lake Superior har den titlen. Den er enorm. Jeg har hørt at det er vakkert, men vannet er ganske kaldt.
Ja, den er kjent for sin fantastiske utsikt og iskalde vann. Hva med Ontario-sjøen? Er den varmere? Vanligvis ja. Det er ofte mer tilgjengelig for bading. Det høres fristende ut. Liker du å bade i innsjøer? Det gjør jeg. Det er noe forfriskende med naturlig vann. Jeg er enig. I tillegg er landskapet rundt innsjø vanligvis fantastisk. Ja, ja. Har du besøkt noen av de store sjøer? Jeg besøkte Michigansjøen en gang. Det føltes som et hav. Det er fantastisk. Hver innsjø har sin unike sjarm. Jeg skulle gjerne utforske alle de store sjøene etter hvert. Det høres ut som et flott eventyr. La oss planlegge en tur. Ja. Vi kan nyte naturen og lære mer om innsjøene. Sammen kan vi skape fantastiske minner ved vannet. Leksjon 10. Viktigheten av sensitivitet. Jeg kan ikke tro hva jeg nettopp overhørte. Hva skjedde? Jeg koste meg med bakverket mitt. Disse forretningsmennene tullet om noen som nylig hadde dødd. Det er ganske upassende. Folk burde være mer følsomme. Jeg er enig. Dette er ikke et tema for humor. Døden er alvorlig. Den påvirker mange liv. Nettopp. De burde ha mer respekt for situasjonen. Det er overraskende hvordan noen mangler empati. Ja, det får en til å lure på karakteren deres. Kanskje de ikke forstår hvordan ordene deres påvirker andre. Det er sant. Ord kan ha kraft, på godt og vondt. Jeg skulle ønske folk tenkte før de snakker. Kanskje de trenger en påminnelse om medfølelse. Medfølelse er viktig i alle aspekter av livet. Jeg håper de lærer å være mer hensynsfulle i fremtiden. Ja. Vi kan gå foran med et godt eksempel og vise vennlighet selv. Absolutt. Vennlighet kan utgjøre en betydelig forskjell. La oss heller fokusere på å spre positivitet. Jeg er enig. La oss nyte tiden vår her og oppmuntre hverandre. Leksjon 11. Bygge et bedre samfunn. Jeg føler meg inspirert av dette møtet. Det gjør jeg også. Diskusjonene om fred er kraftfulle. De talte om å gå utover muren til fredens dag. Ja, og hvordan rettferdighet er avgjørende for sann fred. Jeg tror vi må samarbeide for å oppnå det. Absolutt. Det starter med forståelse utover oss selv. Nettopp. Vi må ta hensyn til andres behov. Hvordan kan vi bidra til denne visjonen? Jeg synes det er en god start å være frivillig i lokale prosjekter. Det er en fantastisk idé. Det kan virkelig gjøre en forskjell. Vi kan også organisere bevisstgjøringskampanjer, tror du? Ja.
Å utdanne andre er nøkkelen til å fremme endring. Jeg elsker hvordan dette møtet oppmuntrer til kollektiv handling. Det motiverer oss virkelig til å engasjere oss i lokalsamfunnet vårt. Sammen kan vi skape en positiv ringvirkning. Ja. Hver liten innsats teller mot et større mål. Det er inspirerende å se så mange engasjerte mennesker her. Jeg er enig. Vi er alle forent i denne saken for rettferdighet. La oss ta disse ideene og sette dem ut i livet. Absolutt. Her handler det om å bygge en bedre fremtid sammen. Sammen kan vi nå lenger enn det vi trodde var mulig. Leksjon 12. Utforske investeringsmuligheter. Jeg tror vi er åpne for å diskutere en felles investering. Ja, det kan være en gunstig ordning for begge parter. Har du vurdert å utforske ulike finansieringsmuligheter? Absolutt. Det finnes mange veier å vurdere. Vi kan se på crowdfunding som et utgangspunkt. Det er en flott idé. Det gir mange mulighet til å bidra. I tillegg kan det hjelpe oss med å måle interessen for prosjektet vårt. Nettopp. Hva med engelinvestorer? De kan bidra med betydelig finansiering, i tillegg til verdifulle råd. Det er sant. Deres erfaring kan hjelpe oss med å navigere utfordringer. Vi bør også vurdere lån til små bedrifter. Ja, men vi må sørge for at vi kan håndtere tilbakebetalingene. Jeg er enig. Nøye økonomisk planlegging er viktig. Har du vurdert å pitche til lokale investorer? Det har jeg. Det kan være en fin måte å bygge opp støtte i lokalsamfunnet på. Nettverksbygging er viktig. Vi bør delta på lokale forretningsarrangementer. Definitivt. Å bygge relasjoner kan åpne mange dører. La oss også utarbeide en solid forretningsplan og presentere. En tydelig plan vil vise vår forpliktelse og visjon. Sammen kan vi utforske disse alternativene effektivt. Jeg er spent på mulighetene som ligger foran meg. Leksjon 13. Aspirasjoner og muligheter. Jeg har tenkt på planene våre for prosjektet. Det er flott. Hvilke spesifikke aspekter vurderer du? Jeg lurer på om det blir noe mer enn vi forestilte oss. Jeg tror det har potensial til å vokse betydelig. Hva får deg til å føle deg sånn? Interessen vi har møtt så langt er oppmuntrende. Det er sant. Folk virker begeistret for ideene våre. I tillegg har samarbeidet vårt vært veldig effektivt. Jeg er enig. Vi utfyller hverandres styrke godt. Hvis vi fortsetter å være innovative, kan vi oppnå store ting. Ser du for deg at vi utvider publikummet vårt? Ja. Jeg tror vi kan nå mange flere mennesker med budskapet vårt. Det hadde vært fantastisk. Hvilke steg bør vi ta videre?
Vi bør fokusere på markedsføringsstrategier for å bygge vår tilstedeværelse. Ja. Sosiale medier kan være et kraftig verktøy for oss. Absolutt. Engasjerende innhold kan tiltrekke seg oppmerksomhet. Bør vi også vurdere å samarbeide med andre? Det høres ut som en strålende idé. Partnerskap kan øke rekkevidden vår. Jeg er spent på mulighetene som ligger foran meg. Jeg også. La oss fortsette å drømme stort og jobbe hardt. Sammen kan vi gjøre planene våre til en vellykket realitet. Leksjon 14. Diskusjoner om filmkvelden. Hei, så du den nye filmen i går kveld? Ja, det gjorde jeg. Det var skikkelig underholdende. Det syntes jeg også. Hva var din favorittdel? Jeg elsket plottvisten på slutten. Den overrasket meg. Det var strålende. Jeg så det ikke komme i det hele tatt. Karakterutviklingen var også imponerende. Absolutt. Hovedpersonen utviklet seg virkelig gjennom hele filmen. Jeg følte en tilknytning til dem. Kampene deres var til å relatere til. Ja. Det gjorde historien mer slagkraftig. Hva syntes du om filmopptaket? Grafikken var fantastisk. Fargene var så livlige. Jeg er enig. Hver scene var som et kunstverk. La du merke til musikken? Den bidro så mye til atmosfæren. Ja. Lydsporet komplementerte følelsene perfekt. Jeg kunne hørt på den musikken om og om igjen. Bør vi anbefale det til vennene våre? Definitivt. Dette er et must for alle som liker god historiefortelling. Jeg er glad vi bestemte oss for å se den sammen. Jeg også. Det gjorde opplevelsen enda morsommere. La oss planlegge en ny filmkveld snart. Leksjon 15. Rydding for en god sak. Vi finner ofte ting vi ikke lenger bruker, ikke sant? Ja, det gjør vi. Det er utrolig hvor mye vi samler på oss over tid. Skal vi donere eller selge det vi ikke trenger? Jeg synes begge alternativene er flotte. Det kommer an på hva en. Det er sant. Noen gjenstander egner seg bedre for donasjon. Ja, spesielt klær og leker som kan hjelpe de som trenger det. Hva med gjenstander som fortsatt er i god stand? De kan vi selge på loppemarked. Det er en fantastisk idé. Det kan være til nytte for lokalsamfunnet vårt. I tillegg kan vi tjene litt ekstra penger til oss selv. Nettopp. Hva med sesongvarer? Sesongvarer er ofte etterspurt. Vi burde vise dem frem. Vi kan lage en egen seksjon for julepynt. Det vil tiltrekke seg flere kunder. Jeg elsker hvordan opprydding kan hjelpe andre og oss selv. Ja,
Det er en vinn-vinn-situasjon. La oss samle alt vi vil selge og organisere det. Enig. Dette blir en produktiv dag. Jeg gleder meg til å se hva vi kan få til sammen. Leksjon 16. Reiseplanlegging. Har du tenkt på overnatting for turen vår? Ja, det har jeg. Skal du bo på hotell? Jeg vurderte det, men jeg er åpen for andre alternativer. Hva med å leie en leilighet? Den kunne vært mer romslig. Det er en flott idé. Det ville føles mer som hjemme. I tillegg kunne vi lage vår egen mat. Nettopp. Det kan spare oss penger på å spise ute. Og vi kan utforske lokale markeder for ferske ingredienser. Jeg elsker den ideen. Det gjør reiseopplevelsen enda bedre. Bør vi også se på vandrehjem for et budsjettvennlig alternativ? Vandrerhjem kan være gøy. Vi ville møtt andre reisende. Ja. Det er en flott måte å få nye venner på. Hva med beliggenheten? Bør vi velge et sentralt sted? Absolutt. Det ville gjort ting enklere å være i nærheten av attraksjoner. Jeg er enig. Mindre tid på pendling betyr mer tid på utforsking. La oss undersøke alternativene våre og sammenligne priser. Jeg skal se etter anmeldelser for å sikre at vi tar et godt valg. Perfekt. Sammen kan vi finne de beste overnattingsstedene. Jeg gleder meg til å planlegge denne turen med deg. Leksjon 17. Kritikkens kraft. Har du lest den artikkelen om kulturkritikk? Ja, det har jeg. Den fikk mye oppmerksomhet fra kritikere. Den ble publisert i Harper's Magazine tidlig på 1990-tallet, ikke sant? Nettopp. Den ble raskt et betydelig verk i den litterære verden. Jeg syntes argumentene var ganske overbevisende. Hva syntes du? Jeg satte pris på hvordan det utfordret konvensjonelle synspunkter. Det fikk meg til å revurdere mange aspekter ved moderne kultur. Ja. Forfatteren presenterte tankevekkende ideer. Jeg ble overrasket over reaksjonene det utløste. Noen kritikere roste den, mens andre var ganske harde. Det viser hvor kraftfulle skrevne ord kan være. Absolutt. Slike artikler kan påvirke den offentlige debatten. Synes du det er viktig å ha ulike meninger? Ja. Ulike perspektiver beriker vår forståelse. Jeg er enig. Det oppmuntrer til kritisk tenkning og diskusjon. Hva tror du arven etter den artikkelen er i dag? Det gir fortsatt gjenklang, spesielt i aktuelle kulturdebatter. Ja. Det er fascinerende hvordan en kort artikkel kan ha en slik innvirkning. La oss utforske flere artikler som denne. Flott idé. Det er så mye å lære av kulturkritikk.
Sammen kan vi utvide horisonten vår og engasjere oss i forskjellige ideer.